Og vi er tilbake fra Torils sprangtips, og i dag så er det sits. Yeah! Det som er viktig i en sprangsits er det er å være litt lett i sitsen i forhold til dressur. Vi har litt kortere stigbøller, vi kan begynne med det, enn når vi rider dressur. Og så skal det være en fin vinkel fra her og samme som i dressur, opp til hofta og skulder. Men vi er litt lettere i sitsen. Men som jeg sier, man skal ha balansen midt i setet, men være lett i setet. Og hånda over hinderne. Emma, kan du vise oss? Sånn, ja. Det er jo en topunktsist, eller en trepunktsist, som man bruker i sprangridning. Helen skal være litt ned, tyngde i bøylen, og så kjenne liksom at vi er lett i setet, men har litt kontakt med salen, sånn at vi ikke er over, sånn at balansepunktet blir for mye fremover eller bakpå, ikke sant? Men du snakker mye om å stramme magemusklene. Sitt imot, ja. Ja, hva betyr det? Det betyr at man skal, hvis man kan tenke seg, som jeg sier til rytterne mine, at man har en liten sånn snor inn i navlen, som jeg kan dra i, og så knekker den litt av i hoftene. For med en gang den får skuldrene for langt tilbake, da skyver den hesten foran seg, og da begynner den å løpe fortere. Så det er det å kunne veie imot, ha styrke i magen, sitte imot. Kan du vise Herman? Når jeg tenker den der snoren her, så går navlen litt inn, og så kan man følge. Men ikke at man er foran bevegelsen. Det å vente her og følge. Sitt imot og følge. Det er viktig. Og da har man den perfekte sits. Og så vis oss hvordan du ikke skal gjøre det. That's my shit.